vil da bare gratulere innbyggerne og brukerne med dette flotte nye anlegget. Møre og Romsdal fylkeskommune satser for å holde opp kommunikasjonene og få det til å fungere på Hjørundfjorden. Og vi vil også samarbeide tett med Ørsta kommune for å tilrettelegge for båttrafikk og så videre. Vi vil ha en god dialog. En gang til. Han Oddbjørn Vatne, han avslutta med å gratulere. Jeg hadde i grunnen tenkt å begynne med å gratulere med dagen. Jeg har tenkt å gratulere alle. Jeg har tenkt å gratulere fylkeskommunen. Jeg har tenkt å gratulere vegvesenet, entreprenørene. Men mest av alt har jeg tenkt å gratulere folket på Sæbø med det som vi er med på her i dag. For dette er en av disse dagene som styrker meg i trua på at Hjørundfjorden og Sæbø skal være levende plasser, levende bygden, levende fjord i årene som kommer. Det at ting endrer seg rundt oss, det gjør det hele tiden. Men vi skal ta med oss det vi nå ser, at storsamfunnet de satser også på bygdene, på det som skjer utenfor europaveiene, utenfor det aller mest sentrale stråket, og så sier de det at ja, det skal vi også fortsette med videre fremover. Og derfor så synes jeg det at når vi gratulerer hverandre med dagen i dag, så skal det være både fordi vi har fått et flott anlegg, og fordi at dette er signal om at her skal det være folk, her skal det være liv og levende bygde også i årene fremover.